det var väldigt främmande för mig först. Akkurat det kom väldigt överraskande på. Hyllest på cupfinalen till Fredrikstadmann som sa ja till världens spröaste fotbolljobb. Där här för allra första gång att Jørn Andersen visar fram livet på insida som Nordkoreas store fotbollsledare. Fin välkomst. Ja då. De har lagt märke att vi har gjort det bra ute i landskapen och så. Då får de med sig det. Men att ta ansvar för diktatorregimets fotbollframtid blev inte avgjort över natten. Efter att få tänkt på det och tänkt som någon månader så blev jag mer och mer tänkt på det och mer och mer sugen på det och overvist om att det kunde kanske vara den rätta jobben för mig. För många är det nog absurd att den rätta jobben finns i världens mest lukka land. Fördömt för kränkning av mänskliga rättigheter och aggressiv atomvapenpolitik. Och där vår fotograf på besök måste lägga ner blommor vid Kim-familjens monument för att få lov till att filma. Sånn, nå har jeg gjort det, og da kan jeg få lov til å fotografere. Hvert menneske kan ha sin mening om hver ting her i livet, og også mening om hvordan, hvilken trenerjobb eller hvilken jobb jeg som fotballtrener vil ta. Alle kan ha sine egne meninger, det aksepterer jeg, og det ikke noe problem for meg at noen negative til det. Veldig fint her, for det ikke så mye biler her. Det aldri kø og trafikk, så vi har aldri vært redd for å stå i kø her. Som eneste TV-stasjon i verden har NRK fått bli med Jørn og kona Ulla Andersen i dagliglivet i Pyongyang. Å kalle det enorm luksus å overdrive, men i nordkoreansk målestokk lev tidenes første vestlige landslagstrener som en konge. Det er jo ganske fint her da. Ja, det ligner jo litt på oktoberfesten i München. Jeg prøver å kopiere den, og gjør det ganske bra. Det er første gang jeg her, så det synes jeg fint. Det er en viss størrelse på ølglasset her, Jørn. Smaker godt. Og her i 44. etasje på Hotel Kyrio i hovedstaden rager den tidligere norske landslagsspilleren over byens 2 millioner innbyggere. Hei så. Nei. Det var ikke akkurat dårlig her da. Nei, det her oppe jeg slapper av og spiser og koser meg. Hvordan er det du bor på hotellet her? Jeg har en suite i 30. etasje. Og den på 3,5 rom. Og der har vi det veldig bra. Men Goder, som privatsjåfør døgnet rundt, får han ikke uten mål om resultat. På vei til trening vet Andersen at Nordkorea, som i dag nummer 99 på FIFA-rankingen, vil etablere seg som en av verdens beste fotballnasjoner. For å nå VM og kjempe om triumf i Asiamesterskapet, har en denne gang investert tungt i tysk disiplin. Jeg må trykke på litt, for det går litt sakte av og til. Det tar litt tid i svingene, så jeg må si fra her og der hvor jeg vil ha det. Her må alle adlyde Østfoldingen, og de som ikke kan bidra, må ut. Vi skal jobbe profesjonelt, som det de vil at vi skal gjøre, men også stille profesjonelle forhold. Jeg tok over et veldig godt fotballag, som ikke var så veldig taktisk bra, og som ikke var så fysisk bra. Men jeg tror jeg har forbedret 50% frem til nå. Vi har mye å gå på ennå. Det er mye å lære taktisk foreløpig. Jeg må minne dem om veldig mye ennå. Men å gjøre seg forstått er svært vanskelig når ingen kan engelsk. Selv om generalsekretæren i fotballforbundet bidrar som tolk. Vi er like playing like that. Jeg synes ikke vi kan gjøre det. No, we don't need a left back there when the ball is there. He gave the team enough the encouragement and the confidence of their bright future. I think our football association has made the right choice because Andersen is a really great man. Om de ikke forstår språket, skjønner de alvoret av å gi alt hele tiden. Landslaget er samlet hele året og har opp til 3 økter om dagen. Da NRK var til stede, trener de styrke- og tempofotball i 2,5 time. Kveldsøkta bestod av 8000 meter på bane med 2 minutts pause. Vi må trene mye med det laget her, og ettersom det er landslag, jeg kan ta bruke de beste spillerne.
Og hvis ikke de klarer å kjøre her, så blir jeg bare bytter dem ut og tar inn nye spillere. Vi har nok av spillere å ta av. På tre kamper har leieren ført laget til to triumfer og en uavgjort. Min jobb her er å skape glede, skape mer nivå i fotballen. Og alt annet rundt det fokuserer jeg ikke så mye på. Og selv om Andersen ikke er interessert i å ta politiske kamper, er drømmen å føre klodens mest isolerte befolkning nærere resten av verden. Hvis vi kan gjøre noen gode resultater ut av og vise ut i utlandet at vi er gode i fotball, så kan det kanskje bygge broer for fremtiden.